Hallaisen-gjengen, jeg Deigen, og jeg har kjent en nærhet til havet hele livet. Hver sommer finner du meg i bygda Eltvik på Stadlandet, ute i havgapet. Men til tross for alt dette, har det slått meg hvor lite jeg egentlig vet om havet. Dette prøver jeg å gjøre noe med. I løpet av 3 uker skal vi innom 6 steder i Norge. Jeg skal få lov til å hilse på fiskere, forskere, dykkere, kokker og kunstnere på veien, for å prøve å bli litt klokere på hva havet egentlig for noe, og hvordan vi kan ta enda bedre vare på det. Kom an igjen, gjengen. Bli med. Å være ute i naturen som balsam for sjelen. Forskning viser at det rett og slett gjør oss lykkeligere. I Norge har vi verdens nest lengste kystlinje. Vi har med andre ord veldig mye natur i og langs havet. Det å gå langs fjæren, se utover havet og kanskje ta seg en dukkert fantastiske naturopplevelser i seg selv. Men av og til trengs det litt grann utstyr for å bruke havet i enda større grad. I denne episoden skal vi vise dere hvordan man kan leie fremfor å eie friluftsutstyr, og hvilke aktiviteter som gjennom utleietilbud blir mulig for deg å gjennomføre uten å koste på for mye tid og penger. Vi skal ut på en holme der jeg skal møte mennesker som alle har opplevd hvordan det å drive med aktiviteter i og ved havet skaper et helt spesielt forhold til det. Hallaisen! Hallaisen, velkommen ombord. Ja, vi kjører en sånn. Hilsen her. Det du som eier det her fartøyet? Det i alle fall jeg som jobber her i dag. Ja, så. Strålende. Heldigvis regner det litt. Det vet jeg du liker. Føler litt hjemme. Veldig jeg gleder meg. Velkommen ombord. Takk. Nei, det så deilig å bare få litt regn i trynet. Dette Vestlandet, baby. Nå det gidd. Nå det gidd. Hallaisen-gjengen, vi her på MS Ryfri. Vi skal til Teistholmen her i Stavanger. Vi skal ha the time of our lives. Nå vi her. Og nå har jeg gledet meg til å finne ut hva jeg skal bruke. Hallais! Jeg heter Joakim. Jeg heter Atle. Veldig hyggelig å hilse på deg. Takk det samme. Atle driver frilager. Et utstyrslager som leier ut turutstyr til en billig penge. Og stedet jeg skal få med meg utstyr til turen. Frilagerkonseptet det ganske enkelt. Det utstyr som eid av forskjellige organisasjoner, som blir tilgjengeliggjort for mange. Enkelt og greit. Eier kan jo ikke bruke utstyret alltid, bruker det jo bare litt av tida. Og så når han selv ikke bruker det, så det tilgjengelig for alle. Samlet inn i en pott her. Ja. Det der kan du ta med deg. Det helt fantastisk. Ja. Dette her, det liten lav. Den jo mindre, men det betyr ikke noe. Dette lavvoen jeg skal bruke i morgen. Det blir bra det. Frilager har utviklet en plattform på nett der alt utstyr loggført og brukere kan bestille for henting eller få tilsendt det utstyret de trenger. Sånn at da kjører vi, og så leverer vi varen der. Enten du skal ha den på Rennesøy, om du skal ha den på Bryne, ja, you name it. Det et utrolig tilbud. Ja. Denne plattformen har de utviklet sånn at den kan deles med flere som ønsker å starte opp tilsvarende tilbud. For tenk på hvor mye utstyr som ligger rundt omkring, som bare står i boder, og hvor mange som har fått midler til å kjøpe inn kanoer, for eksempel, som aldri blir brukt. Det bare ligger. Mens her det noen som passer på det, vet du. Jo da, det ganske kjekt. Du får ha en god tur. Det skal jeg, virkelig. Nå drar vi! Det litt av en gjeng, ja. Ja, det jo bilkollektivet, vet du, sant? Delingsøkonomi. Ole Tom, hvis du vil, så kan jeg bare ta roret og bare kjøre. Jeg har jo, tidligere i sommer har jeg rodd en liten Pioner 13, så jeg tenker at jeg godt forberedt, jeg. Yes, this is your captain speaking. We have now left Stavanger, going to... Teistholmen. Ole Tom kaptein på MS Ryfri. En båt som brukes i arbeidet med å vedlikeholde øyene utenfor Stavanger. I det hele tatt så sørger vi for at det et hyggelig møte publikum får med friområdene våre. Ja, det må jo sies at jeg tar det for gitt. Og det antar jeg. Det veldig lite folk som tenker over det, men det bare, ja, det noe du tar for gitt da. Det bare blir gjort. Ja, sant? Ja, det akkurat så søppelspanner i parken. Ja, men det noen som må tømme de også. Forventer at de der, og du forventer at de blir tømt. Ja. Men noen gjør det. Hvis det fullt i søppelspannet, så ikke sett det på siden. Ta det med deg hjem, eller ta det med deg videre til en ledig plass. For det blir gris av det. Og enkelt og greit. Ut av grisen. Ja, og så da lemper du egentlig bare et problem på noen andre. Ja.
Når du forlater naturen, forlater den litt bedre da, som jeg liker å si da. Og prøver å leve etter. Tenke på avtrykket vi setter etter oss, hvor enn vi har vært egentlig, og hva enn vi gjør. Ja. For min del så tenkte jeg at Ole Tom skulle få lov å prøve seg litt og legge til. Så derfor sitter han i førersetet nå, og jeg sitter her og han bare observerer og passer på at alt går sin vante gang. Hei gjengen, så sykt flott at dere velkomstkomiteen her. Har dere vært her før? Nei. Perfekt, det har ikke jeg heller. Jeg har vært i Stavanger før, men jeg har aldri vært på Teistholmen. Teistholmen er en av de mest besøkte holmene utenfor Stavanger. I dag er han fylt opp med folk som driver med aktivitetstilbud og utstyrsutleie. En av disse er Ingjerd. Hun har startet en litt annerledes svømmeskole. Jeg ønsker å skape rett og slett et alternativ til vår konkurransefokuserte verden. Vi ser at det er der for mye av, og det er ikke det fremtiden trenger. Nei. Og vi fokuserer på glede og mestring og opplevelser. Og tar barna med ut i det største bassenget av alle, havet. Sånn at de får oppleve det. For du kan ikke forvente at barn skal bry seg om havet hvis vi ikke gir dem muligheten til å få kontakt med det. Delfin svømmeskole har kursing både for barn og voksne, og har som mål å gi økt forståelse og engasjement for havet gjennom svømming. Så hva trenger jeg for å være ute i vannet nå da? Egentlig så trenger du bare en badebukse og kanskje en dykkermaske for at du skal få lov å oppleve litt av det fantastiske livet under vann, som de færreste av oss får oppleve. Ja. Men skal du være ute og ha litt mer glede av det, være ute i en liten stund, så bør du nok ha en våtdrakt sånn som jeg har på oss i dag. Jeg håper at det kanskje er mulighet for at jeg kan bli en delfin i løpet av dagen. Ja, det skal vi gjøre vårt beste til. Ja, men så bra. Så trikset når du skal ha på deg, er jo at jo mer du danser, jo lettere kommer det på. Hvis du har på deg svømmeføtter, så er det bedre å moonwalke, altså gå baklengs. For noen er det lettere å begynne helt nede med stranden. Så når du står på deg briller, så er det mange som tar vasker de, og så spytter de inn. Trikset er å spytte før du tar det ned i vannet. Og da må du få frem en god en. Bare ligger den, koser du med den inni her. Ikke noe dumt å spytte 2 ganger. Skyller. Ready to go. Så slipper du å få dog. Hvorfor det funker, det vet jeg ikke. Vi bades. Hadde jeg vært unge da, eller barn, så kan jeg nesten ikke tenke meg den gleden jeg hadde hatt å være med i en sånn skole, da, som Inger kaller det. For eksempel som delfinskole. Og bare lære masse om havet, og rett og slett bare få lov å nyte det på denne måten. Så nå får jeg inn for vannet igjen. Og etter 1 time i vannet er det rimelig digg at damp har tatt veien hit med en badstue. Fridykking er en helt fantastisk gøy aktivitet. Den ultimate måten å oppleve livet under vann. Men hvis du der hjemme sitter og tenker hvordan i huleste skal jeg begynne med det her? Da har Elisabeth noen tips til deg. Da vil jeg anbefale deg å finne en klubb. Det finnes mange klubber rundt om i landet som både leier ut utstyr og kan ta deg med ut i vannet på en sikker måte. Elisabeth driver dykkerklubben Boblefri. De driver med kursing i fridykking i tillegg til å leie ut utstyr. Vi har en liten kjeller hjemme, så vi har en hel haug med utstyr, både til voksne og barn. Vi har alt fra masker, blybelte og finner. Vi har Frivannsliv sine drakter. Kan få hele pakka. Du slipper liksom å kjøpe noen ting egentlig. Intensjonen vår er jo at folk skal kunne komme og prøve det ut, bli begeistret for havet, for så på en måte kjøpe sitt eget utstyr og kunne starte med denne fantastiske idretten. Og vi gjør det til en veldig billig penge. Dagen på Teistholmen gikk over før jeg visste ordet av det, og det endte med at jeg bare fikk svømt og fridykket. Men det finnes jo så mange flere aktiviteter enn det. Atle i Frilager har jo fullt av utstyr som er mulig å leie. Vi har vel godt over 5000 artikler liggende inne. Hæ?
Ja. 5000? Ja, det innbefatter, hvis du tar det utvendige første, vi har sånn cirka 200 kanoer. Vi har 4 tilhengere med kanoer på som vi leier ut. 13 kajakker, paddleboard, paddelbrett, packrafter, vi har en alley og litt sånt noe. Tilhenger med ski, vi har en gruppe bråde med fjellski utenom, vi har vanlige ski. Vi har telter og lavvoer og lagstelt, og vi har sovepåser en masse. Vi har alt du trenger for å gå på tur. Og det er jo det som er mottoet til Frilager også da. Alt til turen. Alt til turen. Ja. Så da er det bare å ta med seg utstyret og komme seg ut. Endorfinene mine! Så visste du at du har verdens lengste dyr boende under brygga di. Og da tenker sikkert de fleste at blåhvalen får ikke plass under brygga mi, men det er ikke blåhvalen. Den er den største, men det er ikke bare størrelsen som gjelder. Det er noe lengder og noe tynne og noe et eller annet, jeg vet ikke. Men verdens lengste dyr, det er det som heter kjempeslimorm. Den kan bli nesten 60 meter lang og bor rett under brygga di. Så hvis du stikker hånda under, kanskje finner en klase med blåskjell, og knekker den opp, så vil du kunne se en sånne lange, tynne, slimete greier, og det er kjempeslimormen. Nå har det seg sånn at den kjempeslimormen, den ser ut som sjokoladesaus. Smaker ikke som sjokoladesaus. Den har noe vi kaller for tetrodontoxin-ish, jeg husker ikke helt hva den heter, altså nervegift i huden som man skiller ut når man blir litt irritert. For eksempel hvis en idiot fra Østfold putter den i munnen på feltkurs, da blir du litt for nummen på tungen, og det er veldig upraktisk når man skal fortelle da om fun facts fra havet til en gjeng med studenter. Så ikke prøv det, for det har jeg prøvd for dere. Men verdens lengste dyr under brygga di, gå lett. Det å være i havet gjør at jeg blir mer og mer nysgjerrig på hva som finnes under overflaten. Det er som at havet tar tak i lillefingeren min og drar meg under, ned i en verden av nysgjerrighet og beundring. For meg var dette noe nytt, men på Teisholmen møtte jeg en som har kjent på dette nærmest hele livet. En gang i tiden så lå jeg i fjærestein og så har jeg bare tatt det gradvis videre. Så begynte jeg å dykke når jeg var 16, eller begynte jeg å fridykke når jeg sikkert var 5-6, og så dykket når jeg var 16, og så var jeg dykker i militæret, og så har jeg gått videre med en master i havbruksbiologi, og dykket hele livet da, og i de senere år så har jeg hjulpet filmteam da, med å få de beste bildene over og under vann. Andreas tar med seg journalister og fotografer og seiler med båten Barba til fjerntliggende og utilgjengelige havområder, sånn at natur og dyreliv kan dokumenteres. Jeg hørte noe at du har vært, for min favoritt for å ha vist meg havet da, er jo 2 stykker, det er David Attenborough og så Pia da, men det er helst David Attenborough, det må jeg si. Og du har jobbet med denne storheten selv? Ja, jeg var så heldig at jeg fikk bidra da med materiale til en dokumentar som David Attenborough har stemmen på. Så har David Attenborough som sier navnet mitt på film. Rick and Captain Andreas Hyder are looking for killer whales or orcas. Så det er jo ganske stort, for han var en helt for meg da, for han er vel noe av grunnen til at jeg gjør det jeg gjør i dag. Så når jeg var liten og så på naturdokumentarer, så var det en inspirasjonskilde. Og det er litt det jeg prøver å oppnå med denne båten også da, å reise ut og vise folk hvor fantastisk natur man har, og spesielt da under vann. Og ved å vise liksom, Norge og verden hva vi har, så er det å håpe at man skal ta bedre vare på miljøet og havet rundt oss. For det er helt nødvendig. Det her er jo, Andreas, nå får jeg bilder av deg, og det her var jo helt fantastisk å høre om. Ja. Virkelig. Ja, men jeg gleder meg til å vise deg litt bilder også. Ja, det gleder meg veldig. Se hva det går i. Andreas sitt arbeid bidrar til at flere får oppleve de delene av havet som ikke er tilgjengelig for folk flest. Med utstyr og mannskap fanges det bilder og lyd fra eksotiske områder. Så Barba ser ut som en ganske vanlig båt, men en av mange hemmelighetene vi har på lur er jo innebygget hydrofon i skroget. Så det er da en høyttaler som gjør at du kan høre hvalene synge under vann. Ja, men det er jo helt... Hydrofonen har blant annet fanget opp lyden fra spekkhoggere. Spekkhoggerne har jo forskjellige dialekter, så hvis du tar en spekkhogger fra Norge, så vil ikke han forstå en fra USA. De har forskjellige språk. Seriøst? Altså, i tillegg så har vi et spektrogram da, som synliggjør lyden, altså hvilken bølgelengde det er. Men når du hører de lydene her, så begynner du å forstå at
fy flateste pannekake. Jeg trodde hvallyd og sånn delfinlyd og sånn shit var lagt på. Nei, det er ikke det. Det er høyst ekte. Det finnes. Det finnes! Andreas viser meg haugevis med videoer fra ekspedisjonene han har vært med på. Du kødder med meg! Å, fy! Det er good, det. Dette er så real! Jeg har aldri stått ved siden av en som har gjort dette her. Det er det jeg mener. Nei, For du ser jo det på TV, men ikke på denne måten, og det er bare helt sinnssykt. Dette er det handler om å bruke spektakulære bilder for å nå ut til verden med et miljøbudskap. Og det må nok makse at bilder fra Norge selger jo enda bedre i utlandet. Ja. Når jeg møter mennesker som Andreas, forstår jeg at den følelsen jeg nettopp har fått, den gleden man får for havet i det man hopper ute og opplever det, den slutter ikke å vokse. Altså, du har sikkert brukt kanskje halve livet ditt, antar jeg, hvis du samler sammen på havet. Hva er det som liksom, hvordan klarer du å opprettholde en motivasjon, eller trenger du det egentlig? Jeg husker, som liten så var jeg alltid så fascinert av havet, for det var så nysgjerrig når jeg så utover havet og bare lurte på hva som var under overflaten. Og den fascinasjonen har jeg aldri mistet. Altså, jeg klarer faktisk ikke å se på sjøen uten å lure på hva som er under havflaten. Og etter hvert, altså, du blir bedre og bedre på å gå i vannet og være under vann, og du kan seile til nye plasser og se nye dyr, så bare vokser den fascinasjonen, fortsetter å vokse. Så enda mye igjen å gå. Med begeistringen og de opplevelsene man har, så føler jeg en forpliktelse om å ta vare på havet. Og jeg tror at hvis folk flest vet hva som er rette måten å ta vare på havet på, så tror jeg de vil ta hensyn til det også. For folk flest bryr seg når de vet bedre. Det er jeg overbevist om. Og det er jo akkurat det Passion for Ocean jobber med. Blant annet gjennom å sende meg på tur. Og vise frem hvor fantastisk havet vårt er, og hvor viktig det er at vi tar vare på det. For som vi sier i Passion, man tar vare på det man er glad i. Så får vi gjøre det beste ut av det. Og da er det viktig jobben du også gjør, og teamet ditt, og Passion for Ocean. Og jo flere, jo bedre får det en forandring. Teistholmen er bare en av de mange tusen holmer og skjær som finnes langs kysten. Et eldorado av muligheter og aktiviteter. For ved å oppleve havet på nært hold, vil man få en økt forståelse for hva det faktisk er, og dermed et større engasjement for å ta vare på det. Og ved å leie utstyr blir det så mye lettere tilgjengelig. I neste episode skal vi ut og spise. Ikke på restaurant eller kafé, men i fjæren. Der skal jeg plukke snegler, tang og tare sammen med en forsker, ut i båt med en fisker og kokkelere med en verdensmester i matlaging. For nå er jeg sulten. Å, fy!